april gjennomførte 71 grader nord det mest spektakulære stuntet gjennom sin 17 år lange historie. 11 mennesker skulle overnatte i hengekøyer festet til en vaier 714 meter over havet. Sikkerhetscrewet har bare 3 dager på seg for å få riggen ferdig før deltakerne kommer. Men nå skal dere få se på noe kult. Det her kommer til å bli kanskje en av de mest spektakulære stuntene på norsk TV i år i hvert fall. Her har du da gygrekjeften på Lihesten i Hyllestad. Så skal vi henge da, hengekøyer da, ut fra den labben der og over inn på land her. Så deltakerne i år kommer til å få en opplevelse som kanskje ingen andre deltakere på CFM har fått noen gang. Det blir helt rått. Vi har satt av 3 dager for å sette opp den riggen her. Det er jo en sånn relativt komplisert rigg, men samtidig så er på en måte forholdene her veldig gode. Så vi, praktisk talt, så kunne vi egentlig ha brukt lengre tid. Men siden tilkomsten er så god, så sparer det oss for veldig mye tid. Nå skal vi dra over vaieren. Og så må vi gjøre klart et festepunkt slik at jeg kan klikke vaieren inn på. Jeg har festet en del kiler her nede da, i fjellet. Så nå må jeg feste litt slynge, utligne kreftene og gjøre klart til å feste vaieren. Hver vaier veier hele 64 kilo, og i alt skal det rigges 3 vaierspenn på over 70 meter. Da er det først over. Nå er klokka snart 7. Så vi er oppe i 11 timer, og vi har fått spent opp 3 vaiere. Som mer eller mindre er ferdig med omtrent alle ankere. Vi har vel kanskje en gode 11 timer arbeid igjen da, før vi er helt ferdige. Det er dag 2, og sikkerhetscrewet gjør de siste justeringene, og belastningen på vaierne måles før de selv skal teste den ut. Der var det på 118. Så vi kan stramme inn mye mer, altså. Prøv å henge litt på lina da, så måler vi. Perfekt! Nå har jeg doble sikringer. Så har jeg en trinse som jeg henger i en støttestropp. Og så har jeg en backup oppå den midterste vaieren. Så da henger jeg alltid i doble sikringer. Og det vil deltakerne gjøre også. Så det er ingenting her som går til å ryke, men det er alltid greit å operere med doble barrierer. Du, her har vi hengekøyene som vi da skal henge på vaieren. Og nå skal vi finne en rød hengekøye som den første og teste ut. 168. Ja. Det er kille. Ja, da slipp da. Slipp? Du slapp hvis du før var langt ned på der. Ja, men du, det var fordi jeg var først. Jeg var pioner. Tore? Ja? Er det konge? Fy bra, ass. Det der blir så rått, jeg tror jeg. Det ser bra ut. Det ser helt sinnssykt ut. Altså, jeg er jo vant til å være en del i høyde, men jeg kjenner at det kribler litt. Så jeg tror, hvis det er laget av noe helt spesielt, så tror jeg kommer til å føle høyden godt og være litt redd. Tipper det. Nå har vi fått testet vaierne, og de ligger omtrent litt sånn som vi skal, og vi vet hvilke justeringer vi må gjøre for at det blir perfekt. Så da betyr det at vi kan starte å
henge køyene opp. Så nå skal jeg ta med køyene ut til der Tore ligger, og så skal vi montere køyene som deler. Det er ikke kjempelett å gå på do i de her, men de får deltakerne får utdelt sånne tisseposer for damer, og så får gutta bruke tisseflasker. Nå klokka snart 6. Og det er, ja, jeg tipper at det er ca. 24 timer til at deltakerne står og titter over kanten, sånn cirka. Så det begynner å nærme seg. Og vi er snart ferdige, så det passer jo egentlig ganske bra. Da er det klart for at deltakerne kan komme.